begynte med utforskning når jeg var liten gutt. Og min far tok meg med meg på tur i grotter og gruer. Etter hvert så begynte jeg selv å utforske på egen hånd under bakken. Urban exploring, det er det å utforske menneskeskapte eller naturlige dannelser av bygninger, hus, grotter, gruver. Det som ligger rundt oss som man vanligvis ikke er så oppmerksom på og ser. Det handler om å utforske ting. Urban exploring er vel mer for de personene som er nysgjerrige og lyst til å oppdage nye ting og ha en spenning. Men også for de som tenker på seg selv og ikke går inn med hodet først, men har en plan, så de kommer likedan ut igjen. Når man er ute og leter etter nye steder, så gjelder det å kunne veldig mye om byhistorien og hva som har skjedd i området rundt deg. Hvor det har stått gamle bygg før, hvor gruver, tunneller og huler er. Og så er det også det å bare gå rundt og lete, finne en ny port. Når vi finner nye steder, så håper vi hele tiden at det skal være større, noen spennende ting som er igjen inne der. At det ikke er nedtegget, og at det er en fin velstand på stedet når vi kommer dit. Det gir oss veldig mye når vi kommer der og kan utforske, og det har nesten vært urørt kjempelenge. Det er jo drømmen. I Bergen, utforskningsmiljøet her i Bergen, vi er veldig få som driver med det. Vi er kanskje opp mot 5-10 som er aktive. Vi har et forum der vi sitter og snakker, finner hverandre, finner andre som er interesserte. Vi bruker litt forskjellige plattformer, men ja, vi finner folk rett og slett på medier. I diskusjonene på nettet, de går veldig mye ut på at vi snakker om hvor det har vært, hva steder som er tilgjengelig og hva vi skal gå. Gi hverandre råd og tips, sikkerheten, ikke minst, der er det mye diskusjon. Jeg drar alltid med en annen person når jeg går ut og utforsker. Å dra alene, det kan være risikabelt hvis det skjer noe. Det faller og slår deg eller skader deg selv. Jeg heter Rikard, jeg kommer fra Bergen og er 22 år. Jeg har drevet med urban exploring i snart 2 år, og jeg har egentlig alltid likt å se steder og være under bakken fra jeg var liten av. Hvordan jeg begynte med dette her, det var at der jeg bor, så er det masse bunkerser fra 2. verdenskrig. Så jeg begynte alltid å leke der oppe og gått og gjort mye sånt. Og så når jeg ble eldre, så har jeg begynt å gå i gruver og bunkerser og tilfluktsrom og liksom sånn, og blitt mer interessert for det. Når jeg gjorde det var liten, så gikk du der bare for å se. Du hadde med en liten lommelykt og bare gikk og så og lekte. Men når du blir eldre, så går du og tar bilder og finner ut hvordan historien er til stedet. Og hva som har gjort det. Følelsen av å komme på et helt nytt sted som ikke har vært så mye folk på, er jo litt adrenalin. Du har ikke lov å gå der, du har ikke lov å forskjellige ting. Så det er jo et adrenalin jeg ser etter. Opplevelsen. Når jeg pakker til turene mine, så er det jo spørs hvor jeg skal gå. Men generelt så har jeg alltid med meg lys, lommelykt, ekstra batterier til lyktene mine, klær i henhold til hvor vi skal og hva vi skal. Og så er jeg med meg førstehjelpsutstyr, hjelm og er med meg tau. Av og til når vi er på tur, så hender det jo at vi rappellerer og klatrer. Da er det viktig å vite at man har med seg langt nok tau, ha et tau i reserve, og vite at alt utstyret funker sånn som det skal. Det å rappellere på is er jo egentlig ganske dumt å gjøre, for det blir enda mer glatt. Gruver kan være veldig farlige.
Du vet aldri når de kan rase sammen. Det kan ligge hull, sjakter som går under deg, så du må passe på hvor du går. Hvis det er et anlegg eller en gruve er stort nok, så kan det hende at når du er lengst inne, så er det litt luft i tillegg. Vi planlegger mye av turene våre når vi drar dit. Hvis vi ser noen farer, så drar vi heller tilbake igjen og tenker over hva vi kan gjøre for å komme oss inn. Ellers så ville vi ikke dratt inn. Vi tenker først og fremst på sikkerheten vår. Når man utforsker huler, så er det jo ofte bekmørkt. Det eneste lyskilden vi har er lommelykten, eller dagslys kommer inn fra sprekker og hull i taket, eller med inngangen. Når man går steder som er bekmørk, kan det være vanskelig å navigere seg frem hvis man ikke har nok lys med seg. Når du bruker flare, så føles det ut som du går i dagslys. Så når den brenner ut, og det blir mørkt rundt deg, så blir det veldig mørkt. Når man går langt inn i en gruve eller grotte, så er det veldig deilig å ta av seg lykten. Så blir det helt bekmørkt rundt deg. Når du står inne i en gruve og det er helt bekmørkt rundt deg, så er det så deilig å høre på og kjenne på stillheten. Når du skal i en gruve som du skal nå, så kan jo ting falle ned. Du kan tråkke gjennom, du kan falle ned i et hull. Du kan få en stein i hodet. Hvordan jeg forbereder meg, det er vel å tenke på hva jeg skal og hva som kan skje når jeg går der. For alt jeg har gjort når jeg var med utforskning en gang, var at jeg stod på toppen av en gruvesjakt og spente en stein. Så raste steinen jeg stod på. Så var jeg på vei ned i hullet. Det mest spennende jeg gjorde var å første gang jeg gikk i en gruve. Da var det mye vann og store rom og togskinner og en ganske svær gruve. Og gikk og så. Og, ja. Nå som vi var inne i gruven, måtte vi gå over litt grann is. Nå visste jeg at det ikke var så mye vann der. Men allikevel så var vi forsiktige så vi ikke skulle gli og falle oss og slå oss. Så vi gikk ganske forsiktig over isen. Når man går på isen på den måten vi gjorde, så kan isen sprekke under deg. Man kan falle, slå, skade seg, knekke en ankel eller... En del med urban exploring er jo at du skal oppdage steder som ja, folk har tatt for gitt, og som er glemt og helt vekke. Når miljøet vårt er sånn at et sted at alle vet hvor det er, så er det ikke like spennende å dra der og utforske. For da blir det nesten som å gå på en turiststi eller ja, museum. Å finne locations er ganske lett. Man går ut og leter, og de kan være i byen, utenfor. De er spredt overalt. Av og til, for eksempel når vi utforsker gruver, og vi finner et rom som er helt, som bare er kjempefint. For eksempel fossen, inni en gruve. Det er jo helt utrolig. Da er jo, man leter jo etter drømmeplasser, rett og slett. Det kjennes kjempegøy ut. Det heter jo urban exploring, og det går jo litt i seg selv, det med at det ligger i byen. Man kan finne steder overalt. Det kan være bak huset ditt, midt i byen, ja. Jeg tror folk begynner med urban exploring fordi de har lyst til å utforske, de er nysgjerrige. De har lyst til å se hva som er rundt det neste hjørnet, se noe som de ikke har sett før, og noe som mange andre ikke får sett. Under bakken.